10 sekunder. Nå er han blitt 23 år og har fortsatt en cash på 9,99. Han har hatt noen stor sesong og antagelig vært litt skadet. Andre The Grass har reier både Ole og VM på 100 meter. Vant i Ungarn denne uka 1997 på 200 meter. Ronnie Baker skal løpe sitt første OL for USA. Kommer rett fra Stockholm hvor han vant på 10,03. Tog i den amerikanske uttaksfinalen med 9,85. Similon og satte klar personlig rekord i omgang på tirsdag. Trygg på egen form. Også denne gangen Trayvon Romero. Stortalentet som tok medalje i VM allerede i 2015. Men som har fått godt forrige år i Rio på krykker. Det er lang tid på å bygge seg tilbake. Nå er han der. Amerikansk mesteråret. Fred Curley tok medalje på 400 meter i forrige VM. Han valgt å satse på 100 og 200 i denne sesongen. Ble nummer 3 og skal løpe 100 meter OL for USA. Jacobs, europeisk indoorsmester på 60 meter. 10.5 i Stockholm, og nummer 2 der. Forrige helg. Så Jimmy Vico som fortsatt har den europeiske rekorden. Sammen med Francisco Bicuelo. Har trøbbel i år, bare 10.17. Langt unna hans pers på 9.86. Ja, vi får se en startkanon i Trayvon Bromell, som også er en god 60 meter løper. Sin bine åpenbart i superform. Og Fred Curley da, skal vi kalle litt omskolert 400 meter løper. Bromell har årsbest i verden på 9,77. Jacobs er sen i blokka, halvt amerikansk, halvt italiensk, konkurrerer for Italia. Satt ny italiensk rekord i år da. Minste mann i feltet, Bromell. Favoritt. Ja, det er en energistart. Da er det Sibine som er for rast ute. Spørsmålet er da om henne forlater dekket her. Det går fram den høyre armen hans der. Så litt urolig før der også. Det skjer et eksempel på hvorfor det er så viktig å stå i ro i ferdig posisjon. Fordi at når det blir uro på de andre, så drar de flere løpere med seg. Du får det med deg i øyekroken at det rykkes og det nappes i banen ved siden av. Vico var også med feil reaksjonstid. Han gikk før skuddet. Og det er han som får det røde kortet. Han stakk av gårde 500 deler før det smalt. Så da slipper han med skrekken. Der i midtre banen kan det sin bil. Ikke vært Vico sin sesong. Vi er borte å se på dette. Er vi tydeligvis ikke 100% enige, men han går jo tidlig her. Ja. Det er ganske åpenbart at det var Jimmy Vico, og så reagerer de andre, og da blir det sendes om det er flere som tjuvstarter, men det var en riktig diskvalifisering av Jimmy Vico. Ja, det er det. Det var sånn her. Vil han ikke flytte seg, eller fikk han en ny sjanse? Fikk det røde kortet uten det? Jo da, og det var ganske tydelig tjuvstart da. Det er mulig å få løpe under protest. Det skjer ved enkelte anledninger at folk får det, og så får resten av oppgjøret komme etterpå. Lyden av noe på tribunen kan også gi utslag for at noen ryker først. Kanskje det var det han fikk gjennom? Andre forsøk. Romel, favoritten i bane 5. 9,77, årsbeste vei. Der kommer han bare, snubber litt ut av blokka, treffer ikke helt bra Romel, og det er sin begynne på han, og ikke minst Baker, så han stikker ifra der, Ronnie Baker, og vinner ganske klart til slutt, 9,91.
pluss 0,3, og den er jo som er kjent for starten sin, fikk et litt sånn feilsteg der på steg 2-3. Og da er det Ronnie Baker, en litt ukjent som stikker der med dette. Ja, det var en lynrask reaksjon på Bromell, men han...